Først og fremst, gratulerer med NM-gull. Hvordan føltes det her? Jo, det deilig å endelig vinne igjen. Jeg hadde tapt de to forrige, så det var godt å vinne den tredje. Ja. Hvordan vil du beskrive forskjellen på å tape sånn som du gjorde i fjor, kontra det å vinne nå i år? Nei, det jo som himmel og helvete da. Fjor hadde jeg egentlig ikke noen sånn cupfinalefølelse, men året før vi tappte, det er det sureste tappet jeg var med på i mitt liv. Så det skikkelig veldig å være tilbake med seier. Og så får du spille på Ullevål. Hvordan var det å få spille cupfinale her? Nei, det er jo her cupfinalen skal spille, så det var skikkelig stort. Masse, ja, ikke masse publikum, men en del publikum til tross for at det så kaldt. Så ja, det var en fin opplevelse. Ja, sånn sier du var det kaldt. Hvordan var det å spille ut i kulda? Det gikk egentlig bra. Vi heldte oss i gang stort sett hele tiden, men det var litt kaldt når vi kom ut fra pausen. Så til kampen, du får noen veldig, veldig store muligheter på slutten der. Men de sitter ikke helt sånn de skal. Nei, jeg var jo ganske gira på ekstra omganger, så jeg hoppet jo på utligning. Nei da, det er rett og slett bare dårlig utført av meg. Siste fikk jeg litt for god tid, og den før der hadde jeg ikke lyst til å lage et fint mål og kline den i krysset. Jeg gikk rett utenfor, så ja. Men vi vinner til slutt. Jeg tror jeg hadde tenkt litt mer på det hvis vi hadde tatt det. Ja, for det holdt jo med 1-0 i dag. Ja, det gjorde jeg lyst da. Og hvordan skal kvelden feires nå? Nå blir det bankett, og så blir det en høydundrende fest senere i går. Ja, super. Kos deg videre. Jo, da skal jeg.